heter altså Anders Kvernberg. Jeg jobber i veiledningstjenesten her på Nasjonalbiblioteket. Og det vi gjør der, det vi gjør i min avdeling, det er i korte trekk at vi svarer på alle slags rare spørsmål som folk kommer med. Så undersøker vi det de lurer på, og ganske ofte så finner vi svaret et eller annet sted i vår samling. Ikke alltid, men ganske ofte. Og for 4 år siden så fikk vi en litt spesiell henvendelse fra Nederland. Det var et brev som var sendt i posten. Det meste får vi på e-post, men det her var et papirbrev som hadde gått litt fram og tilbake, og hvem kan åpne det? Og til slutt så havnet det hos meg. Det var maskinskrevet, og det startet med en fortelling. Og det var fortellingen om da den unge Charles Darwin kom til Galapagos i 1835. Som Sara nevnte, når han kom til den andre øya han besøkte i øygruppa i løpet av oppholdet, så traff han en engelskmann som bodde der, som heter Nicholas Oliver Lawson. Og han var viseguvernør for øya. Han hadde ansvar for 200 innbyggere, og de drev med litt sånn dyrka grønnsaker og fanget skilpadder og solgte til skip som kom innom. Da han, Lawson, traff Darwin og kapteinen på Beagle, kapten Fitzroy, så inviterte han dem opp til bosetninga oppe i høylandet på middag. Sannsynligvis så bestod middagen av søtpotet og skilpaddekjøtt. Og mens de satt og spiste og koste seg, så fortalte han Lawson om livet på øya. Og da fortalte han om hva slags grønnsaker de dyrka, hva slags plantemedisiner og krydderurter de hadde funnet siden de slo seg ned der. Og ikke minst så fortalte han om hvordan de fanget hovedmaten sin, den viktigste næringskilden sin, som var skilpadda. Sånn så den øya ut. Det er et kobberstikk fra 1840, en liten stund etter at Darwin var der. Det finnes flere versjoner av det. Jeg har en mistanke om at de har lagt til litt vegetasjon her, for å gjøre bildet litt mer spennende. Det var, jeg tror nok egentlig det var en litt mer karrig øy. Men da Lawson fortalte om skilpaddefangsten som de drev på øya, så var det en ting han sa som Darwin la merke til, og som han ikke glemte, og som han fortsatte å tenke på i mange år etterpå. Og det var det at når folkene til han Lawson kom tilbake til øya der de hadde hovedbasen sin, og hadde vært ute på øygruppa og fanget en skilpadda, så kunne han med en gang se på skilpaddene de hadde med seg, hvilken øy de hadde vært på. For noen av dem hadde litt sånn spisseskal, noen av dem var flate, noen av dem var mørke, noen var lyse, og alle sammen hørte til på forskjellige øyer. Og dem som hadde bodd her en stund, de kunne se det umiddelbart, at den skilpadda kommer fra den øya, og den skilpadda kommer fra den øya. Og Darwin, det der satt litt fast i ham, det var ikke sånn at da tenkte han, aha, da er det sånn det henger sammen. Men han nevner det her kommentaren her flere ganger i dagbøkene sine etter hvert som han jobber med teorien sin. Og han skrev også helt konkret, som Sara også nevnte. Dette er fra dagboka hans, og han skriver: I was greatly struck by the species on Galapagos archipelago. These facts are the origin of all my views. Men den som jeg anser som hovedpersonen i den historien her, nemlig viseguvernør Nicholas Lawson, han fortsatte å være en anonym figur. Han ble aldri like berømt som Darwin. Så vidt vi vet, så finnes det ingen bilder av han. Men det finnes Darwin-biografer som mener at uten han så hadde kanskje artenes opprinnelse aldri blitt til. Det er jo selvfølgelig vanskelig å vite om det stemmer. Det er jo bare en teori. Men det interessante med han er at det er ingen som har greid å finne ut hvem han var. Darwin kalte han for en engelskmann, men navnet, Nicholas Oliver Lawson, det mangler helt
i britiske kilder. Man har undersøkt kirkebøker, sjømannsruller, forskjellige protokoller, og det dukker ikke opp noen med det navnet som passer til den tidsperioden. Men så en dag, så fikk vi det her brevet fra Nederland. Det var en nederlender, en forsker, som skrev på en bok om tilfeldigheter. Og han hadde satt seg litt inn i sånne personer som dukker opp i verdenshistorien, påvirker en eller annen historisk avgjørelse som forandrer historiens kurs, og som senere forsvinner tilbake inn i anonymiteten. Han nederlenderen, han har blitt veldig fascinert av denne historien om viceguvernør Lawson. Og han hadde fått for seg det at han kanskje kunne være norsk. Så han spurte om vi kunne hjelpe han og bekrefte det. Og da tenkte jeg jo i utgangspunktet at det her var en ganske vill teori. Vi får jo en del sånne crazy spørsmål. Men likevel så må vi jo undersøke. Uansett hvor sprøtt det er, alle skal jo ha et svar, og alle skal ha et bra svar. Og vi må i hvert fall kunne svare at vi har letet der og der og der, men beklager nei. Og etter en del leiting rundt omkring, flere hos oss som har kikket litt i magasinet og litt i de forskjellige arkivene og kildene, og til slutt så dukket det opp en liten bok. Den er også stilt ut, originalen har vi stilt ut i monteren der nede, så den kan dere ta en kikk på etterpå. Det var en liten bok som var privat utgitt i 1863, og som er egentlig en slektsbok, gitt ut kun for familien selv, som handler om familien Lossius. Og der er det omtalt en onkel av forfatteren, som heter Nikolai Olaus Lossius. Og det står ikke så mye om han. Han var født på Sekken, en liten øy utenfor Molde, vinteren 1790. Og da han var 16 år gammel, så dro han til sjøs. Og han kom aldri hjem igjen. Og mer står det ikke om han. Men det er en fotnote der på navnet hans. Og hvis man sjekker den fotnoten, så viser det seg at den går over 13 sider. Og der er det gjengitt en bunke med brev som han sendte hjem igjen fra rundt omkring i verden. Og jeg ble jo sittende og lese igjennom de 13 sidene med historier fra et sjømannsliv tidlig på 1800-tallet. Og det var en utrolig spennende historie. Det var omtrent som en roman. Og nå er jo jeg i den heldige situasjonen at staten betaler meg for å sitte og lese gamle bøker. Så jeg ble sittende og fordypt meg i den historien. Og han Nikolai, han dro til sjøs fra Molde når han var 16 år gammel, i 1807. Men han kom ikke lenger enn til Liverpool. Da ble han sparket av skuta. Og det viser seg det, han kom i krangel med kapteinen. Vi vet egentlig ikke hva som har skjedd, men min mistanke er at når han mønstret på et irsk skip i Molde, så ble det nok forventet at han skulle lære seg engelsk ganske kjapt, for å kunne forstå og utføre ordre. Men jeg tror ikke det var så fryktelig lett på den tida. Du hadde ikke det samme utdanningssystemet, han hadde ikke noe TV. Så det endte i alle fall med at han ble satt av på kaia i Liverpool, uten et rødt øre, og måtte klare seg selv. Han dro videre, han tok hyre på et nytt skip, muligens et tilfeldig skip, kanskje det første og beste. Han dro videre til Brasil, senere dro han til India, og det virker som han steig i gradene, lærte seg sjømannslivet, lærte seg arbeidsoppgavene, og lærte seg de språkene han trengte. Men det var også ganske dramatisk. Han ble for eksempel tatt til fange av sjørøvere. Han satt som slave i Nord-Afrika en periode. Han kom seg unna og dro til USA, 15 år før de første norske utvandrere til Amerika på restaurasjonen. Han var muligens den første, i hvert fall som vi vet om, den første nordmannen med amerikansk statsborgerskap. Og da han kom til USA, så ble han selvfølgelig rik. Han seilte på den første amerikanske handelsflyten til Kina. Senere så gikk han inn i marinen og deltok i 1812-krigen mot England. Han ble tatt til fange igjen. Han rømte over Gibraltar og slo seg ned i Canada.
Til slutt så havnet han som soldat i frigjøringskrigen i Sør-Amerika. Og mens jeg satt og leste alt det her utrolige historien, så glemte jeg jo helt av Darwin og Galapagos og øya Floriana. For den breven her var jo skrevet 15-20 år før Darwin ga ut boka si. Han var jo ikke noe kjendis på den tida. Han er jo naturligvis ikke omtalt i boka i det hele tatt. Men mens jeg satt der og leste og tenkte, herregud for et liv folk levde i gamle dager, så så jeg plutselig, nesten helt til slutt, i et av de siste brevene, så skryter han Lossius av det, at han har alltid hatt så god helse, han har alltid vært sterk, han har aldri vært syk. Han har hatt feber bare en gang, og det var i 1835, da han bestyrte kolonien Floriana, utenfor Ecuador. Og brevet er undertegnet N.O. Lawson. Det samme navnet som Charles Darwin bruker om han som var viseguvernør på øya Floriana da han var der i 1835. Og da skjønte jeg at det her er jo samme mann. Det var da jeg forsto det, når jeg så den signaturen der, at han som fortalte Darwin om kjempeskilpadden for første gang, han var faktisk en moldenser. Det var ekstra artig. To av brevene han sendte er bevart i original. De ligger på Riksarkivet, men vi har også kopier av dem stilt ut her nede. Og han nederlenderen, han ble jo selvfølgelig hoppende glad for å få den endelige bekreftelsen. Og de neste to årene så samarbeidet jeg ganske tett med han om å hente fram og sammenstille norske kilder og søramerikanske kilder, og for å bygge ut livshistorien til Nikolai Lossius. Og det viste seg faktisk sakte men sikkert, det tar litt tid å få informasjon ut fra arkivene i Sør-Amerika, men sakte men sikkert så viste det seg at veldig mange av de dramatiske og sprø historiene som han fortalte fra sjømannslivet sitt, de stemte faktisk. Vi fant flere kilder som nøytralt underbygde de historiene han hadde fortalt. Og til slutt så satt vi igjen med et inntrykk av en som faktisk ikke hadde smurt så tjukt på i brevene sine, som vi trodde første gangen vi leste gjennom det. Han Lossius, han glemte jo norsken sin. Han var ikke i Norge etter at han dro kort etter konfirmasjonen. Til slutt, han snakket ikke norsk. Til slutt så glemte han språket sitt helt. Han snakket engelsk, og han var amerikansk statsborger. Og i kildene så ser vi også at han er omtalt som en britanniker. Og her gifte han seg i Valdivia i Chile i 1823. Her er han omtalt som en amerikaner. Men i en av kildene, der han, det virker som han har oppgitt informasjonen selv, fordi blant annet er foreldrene hans navngitt. Og der er han omtalt som Natal de Noruega, født i Norge. Den 1. mars 1851 så døde Nikolai Lossius av tyfoidfeber. Han hadde en datter som døde allerede som 8-åring. Så vidt vi vet, så er det ingen etterkommere i Sør-Amerika. Var jo han høyt og lavt som sjømann, så det vet vi jo egentlig ikke noe særlig om. Men gravsteinen hans, den står fremdeles på kirkegården i Valparaiso. Og da Nikolai Lossius døde, så var det fremdeles 8 år igjen til Darwin skulle gi ut boka si, som kom til å forandre verden. Sara nevnte det at Darwin, han var litt som en skilpadde. Han var saktegående og grundig og tenksom. Jeg tror nok man kan si at Nikolai Lossius også var litt som en skilpadde. Han var ikke treg. Jeg tror han var en ganske aktiv mann, en action-type. Men i likhet med skilpaddene, så tror jeg han var veldig god til å tilpasse seg omgivelsene sine. Samme hvor han kom inn i verden, så greide han å passe inn. Da han døde, så hadde han glemt norsken sin, men han snakket flytende engelsk og enda mer flytende spansk. Han hadde deltatt i flere viktige kriger og slag, og han hadde vært med å åpne opp viktige handelsruter i en tid da folk fremdeles gjorde sånne ting. Og hvis man kunne ha fortalt han i dag at det viktigste han gjorde for å forandre historien, det var å fortelle en tilfeldig fyr på Floriana at skilpaddene ser forskjellig ut,
Det, han hadde nok ikke trodd det. Jeg tror nok det at den historien her er ganske utrolig, til og med for han selv. Takk for meg.